Fortellinga du nå skal få høre, den handler om brennende fyrstikka, Kristianias aller mest omsverma gynekolog, et trekant, nei vent, firkant drama som inkluderer Bjørnstjerne Bjørnson, og en farlig ny kultur som truer en generasjon unge. Men mest av alt så handler den om den gåtefulle kvinna som gikk fra å være en av 1800-tallets mest skandaldomshuste personer til å bli personen som skulle bestemme hva nordmenn ikke skulle få lov til å se. For ettertida så er hun kjent som en av Norges største feministiske pionerer, en forkjemper for å gi arbeiderklassen tilgang til kultur. Men de siste 7 årene av livet sitt, som i ettertid har blitt så godt som glemt, så arbeider hun med noe helt annet. Inni en mørk, liten kinosal styrt av Statens filmkontroll i Grubbegata i Kristiania, så satt hun og forfattet de her små lappene. Lapper hvor de skrev ned filmens handling, og hva de eventuelt klippet bort. Og følger vi denne bunken kort til bunnen, det 1913 hvor det hele startet, så finner vi en signatur på mange av dem. Der skal vi se, FN. FN, ja. Der dukket opp en veldig mystisk signatur. Fernanda Nissen står de her bokstavene for. Hun var Norges første statlige filmsensor. Vi kan se av for oss i den mørke salen, omgitt av lukta fra den varme kinoprojektoren og lyden av den lettantennelige filmen som for gjennom maskina. Hun hadde akkurat bikka 50. Kanskje hun satt hun kledd sånn som hun ofte lot seg avfotografer, med en kjole med stram, høy hals, en sånn som hadde vært på moten på slutten av 1800-tallet, men som nå på 1910-tallet begynte å bli litt gammeldags. På nesa så hadde hun klipsa noen karakteristiske briller, med brilleglass som pekte nedover som 2 vanndråper på hver side av nesa. De reflekterte de flakkende scenene som utspant seg på lerretet. Foran seg så hadde hun en pult med notatsaker, hvor hun skrev sensurkortene. Det hun selv kalt de avskyelige små gjengivelser av handlingen. Romantiske melodramaer, det var ikke fru Nissens favoritt. Hun tålte ikke filmenes overdrevne moralfølelse. Og det er egentlig litt underlig. For skulle noen lage en film om Fernanda Nissens liv, så ville det blitt et melodrama.